ut på runde i Goksøyra sammen med Olav Kjærvold, som er grunneier i det her området hvor den valen her ble funnet i går kveld. Hva tror du kan ha skjedd med den her valen? Nei, det er vanskelig å si. Kvalene dør også av ukjente årsaker. Det kan være alder eller plast, som er så populært å skylde på i vår tid. Ja, du sier plast. Merker dere at det ligger mye plast rundt om her, sånn at det kan være årsaken? Nei, her ligger ikke mye plast, fordi at i hele sommer og vår har det vært kolossalt mye plastplukking, spesielt her ute. Det høres ut som